Skredeberget Blakkestad startet med byggingen på Frelsesarmeen 26. mai 2014. Men det var ikke før i slutten av august byggingen ble satt virkelig i gang. Nå er vi i 2015, og det er fremdeles små ting som ikke er gjort enda. Vi måtte bygge på fordi at huset var for lite. Og det var, ikke bare var det for lite i størrelse, men det var organisert på veldig uhensiktsmessig. Sånn at vi måtte bygge på for å få plass til de aktivitetene vi driver på med, og for at det skulle være gode løsninger bygningsmessig for aktiviteten vår. Det har vært kjempetravelt, fordi at du vet når vi, fordi at vi måtte jo ta i bruk huset før jul. Det, selv om ikke huset var ferdig, så måtte vi ta det i bruk, så vi fikk sånn brukstillatelse. Men det betydde at vi flyttet inn i huset, og så gjorde vi alle førjulsaktivitetene her. Og så måtte vi pakke sammen alt igjen. Og så var det bygging videre, og så måtte vi pakke ut alle tingene igjen, og hente enda mer på lager. Og så har vi liksom måttet rydde ut og inn av mange rom mange ganger, så det har vært litt slitsomt og travelt. Ebbie og Mette er bitre over at de måtte dele ut mat fra garasjen siden huset ikke ble ferdig til fristen. De mener også at det ikke er snekkernes feil at huset ikke ble ferdig. Det hadde konsekvenser på det viset at vi fikk som tidligere nevnt veldig mye ekstra å gjøre. Vi hadde blant annet matutdeling, og den foregikk i garasjen, og det var ingen fornøyelse etter hvert som det ble kalt. Han skulle kanskje hatt litt flere ansatte før han legger inn et anbud. Og hadde han holdt tidsfristene, så hadde han jo blitt ferdig til begynnelsen, eller til åpningen. Men når han ikke har nok folk, så er det ikke så lett å få det ferdig heller. Men samtidig så må vi skyte inn at de gutta som han hadde, og som jobbet her, det var noen kjernekar, og vi gjorde alt vi kunne for at de skulle like seg. Så vi bakte og serverte dem i hytt og pinne for at de skulle føle at vi ikke var sinte på dem i hvert fall. Nei, de har jo bare gjort alt de kunne. Raymond er glad for positive tilbakemeldinger på arbeidet fra Frelsesarmeen, og mener dette er det beste stedet å jobbe på. Ja, de har vært veldig snille med oss hele veien og fulgt opp med kaker og vært blide, og det har vært boller og kaffe. Og så her har han hatt det kjempefint. Mye bedre enn alle andre plasser han som regel er på. Så nei, det er hyggelig med gode tilbakemeldinger. Det er helt klart det. Tom Rune mener en levende prosess som bygging er vanskelig å levere helt til avtaletid. Byggeprosess er alltid en levende prosess fra oppstart til slutt. Det er alltid endringer, det er alltid tilleggsbestillinger og sånne ting. Og det har jo resultert i at bygget ikke ble ferdig til den første fristen som var satt. Frelsesarmeen fikk lov å bruke bygget til den andre åpningsfesten, og Tom Rune mener dette kompenserer for sen overlevering. Det er alltid noen ting som blir ekstra, noen ting som ikke får gjort. Jeg følte at det innvendig var godt ferdig og kunne brukes. Vi har også tillatt bruk underveks før overlevering nå i januar, så derfor så har vi prøvd å tilpasse oss det på den beste mulige måten. Veldig fornøyd, synes det er veldig fine overflater. Det har et godt og romslig hus, og det virker som at aktiviteten kan blomstre i det lokale. Er du som sitter her, Sivert, Sivert, Sivert. Dette er et hus for folk i Gol. Det er et hus for barn og unge og voksne og eldre. Det er et hus for folk som er norske og som ikke er norske. Og det er et hus for folk som sliter og folk som har det lett og bra. Og vi håper at dette huset skal være et godt hus og et åpent hus for alle som ønsker å ha kontakt med Frelsesarmeen. Please.